hjem til himmelens land. Ja, der er jo klokkeslagene. Og nå er det sånn at jeg får bare ønske en hjertelig velkommen. Veldig kjekt at dere kom på konsert. Og dette er jo en konsert om tilbedelighet. Og først av alt så vil jeg si det at på plakaten der står også en mann, en gitarrist som heter Espen Eriksen, men han måtte dessverre med å ha bud. Men vi har fulgt opp programmet likevel. Så det har vi har for oss kanskje en halvannen times program. Håper at dere får virkelig oppleve at Den hellige ånd er her. For det er det som er så avhengig av. Så jeg vil bare aller først få be, kjære Jesus, jeg bare takker deg for at du ikke svikter oss nå. Nå vil du være med din hellige ånd. Og med deg i konserten din er mektig hånd. Så det er jo sånn at ilden som aldri slukner, har vi kalt denne konserten for. Og nå er vi jo i ilden bokstavlig talt. Heldigvis så er det i den himmelske ilden. Og ikke motsatt. Om ikke den hellige ånden er med på laget her, da blir det jo kun religiøst og kulturelt. Nei, vi vil at den hellige ånd skal trives her. Og da er det lurt med ilden og blodet forkynt. Og her i dag er antrekket vel gjennomtenkt. Her har vi jo ilden, og vi har en fin rød kjole som symboliserer blodet. Men det er jo sånn at jeg er veldig glad for å ha Toril Helene med denne konserten her. Jeg er veldig glad for det samarbeidet som jeg har hatt og har her. Og hun heter jo Toril Helene Rogsvåg Nordvik. Og hun er med her, vet du. Og jeg er blitt veldig begeistret for den varme stemmen og den flotte måten hun formidler sine sanger på. Og hennes sanger, de ligger ute tilgjengelig ute på YouTube. Så der kan dere finne deg. Hun har en bevisst valgsanger i denne konserten som handler om mot og vekkelse. Toril Helene, hun er jo Skien jenta. Og hun ble en kristen i 1982. Hun har gitt ut mange serier og er aktiv på YouTube. Hun lever nå helt og fullt for å kjenne Herren. Så må dere ta vel imot Toril Helene. Ja, så er det sånn at første sangen i konserten her, som heter Ilden som aldri slukner, da må vi jo ha med sangen som bærer navnet som har den ilden som aldri slukner. Og det er jo navnet Jesus. Navnet Jesus blinder aldrig, tær du sig af tidens tag. Navnet Jesus, det det, ingen det utslettet kan.
Når du alene i sjelen vil bo, og
og seg om siden på døren maliste alt som forstyrrer min innerste ro. Da ble mitt sinn så løft opp til Gud at jeg ikke sansa meg eller kan si hva som foregikk i min sjel. Jeg var utenfor meg selv. Da først min forstand fikk samla seg, så angrer jeg på at jeg ikke hadde tjent en kjære over alltid gode Gud, for nå synes jeg ingenting i verden var verdt å trakte etter. At min sjel følte overnaturlig, guddommelig og salig, at det var en herlighet som ingen tunge kan forklare. Det minnes jeg så klart som om det skulle ha skjedd for få dager siden. Selv om det nå er gått over 20 år siden Guds kjærlighet besøkte meg. Ingen kan fradiskutere meg dette, for jeg vet alt det gode i min ånd som resulterte av denne stunden. Jeg fikk en inderlig brennende kjærlighet til Gud og min neste, og et ganske forandret sinn. En sorg over alle synder, en lengsel etter at menneskene skulle bli delaktige med meg i samme nåde. Videre så fikk jeg særdeles lyst å lese i den hellige skriften, du. Han ble født på ny, så han fikk oppleve at det ble et levende barn. Han fikk oppleve at ordet mitt åpnet seg og åpenbare seg, fordi han fikk del i den samme ånd på innsiden som Guds ord er fylt av. Ja, og så ser han videre. Jeg skjønte at Kristus kom for å frelse oss, at vi med hans ånd skulle fødes på ny, omvende oss, helliges mer og mer, og tjene den trenige Gud alene, for å foredle og berede vår sjel til den evige salighet. Det var da jeg liksom så verdelig av Nias en gale vunnet, og dette sørget jeg opp på, og at Gud skulle forhale straffen, så noen kunne omvende seg. Jeg ville gjerne tjene Gud og ba om at han ville åpenbare for meg hva jeg skulle gjøre. Da gjenlød det i mitt indre. Du skal bekjenne mitt navn for menneskene, formale dem til å omvende seg og søke meg mens jeg er å finne, og kalle på meg når jeg er nær og rører ved deres hjerter, så de kan bli omvendt fra mørke til lyset. Oi, selv om han lot det gå over 20 år før han mer inngående forteller om denne opplevelsen, hvilket ifølge han selv skyldtes hans frykt for å gjøre sine egne opplevelser til norm for andre, så kan det ikke fradiskuteres at dette gjennombruddet må ha preget hans kristendomsform og hans forkynnelse. Som de aller fleste andre i samtiden, så hadde han fulgt kirkens opplegg med dåp og konfirmasjon, men større alvor enn de fleste. Men det var først ved dette møtet med Gud denne aprildagen at det ble kraft og liv over hans kristendom. Han begynte da også øyeblikkelig å vitne for andre. Ja, han fikk en enorm vitnetrang. Wow! Ja, jeg forstår deg, Hans Nielsen Hauge. Jeg har jo opplevd å bli døpt i helgen og ildsjøen. Så er det jo sånn at jeg ville synge denne her salmen, Jesus den søte forening og smake. Men akkurat som han Hans Nielsen Hauge nok ikke hadde musikk ut på jordet, så vil jeg ta og synge den uten musikk, faktisk. Så sånn blir det. Jeg merkte det og gjør det sånn. I originalversjonen så er det hele 7 vers. Så håper dere vil høre denne salmen, virkelig den synker i hjertene. Jesus, din søte forening og smake. Jesus, din søte forening og smake, lenge så trenges mitt hjerte og sinn. Riv meg fra alt det meg holder tilbake, drag meg i deg min begynnelse inn. Vis meg rett klar i min jammer og meie, vis meg fordømmelsens avgrunn i meg, at seg naturen
ånden alene må leve for deg. Styrk meg rett kraftig i sjelen her inne, at jeg kan kjenne hva ånden formår. Ta meg til fange min tale og sinne, led meg og lukk meg så svak som jeg går. Meg og hva mitt er, jeg gjerne vil miste, når du alene i sjelen må bo. Og seg om sida på døren må liste, hva som forstyrrer i hjertet min ro. Og den som kunne det ene kun lære, seg opp offre med hjerte og hu. Og måtte Jesus mitt alt inn og være, jeg dessverre langt borte ennu. Jesus som ga meg et hørende øre, rekk meg til like din kraftige hånd, at jeg herefter min vandring må føre, rett som en kristen i hellighetsånd. Hør dog, o Jesus, din kurrende due, hyrde, oppsøk ditt villfarende land. Vær meg blant myrra, en leskende drue, rens du mitt hjerte fra synd og fra skam. La meg i bokstavens vesen ei blive, som kun gjør utvortes ærbar og fri. Ånden la loven i hjertet skrive, så jeg i sannhet må kalle meg din. Jesus, nå vil du dog skaffe meg hvile, burde den trykker og ta du den av. Nå skal jeg se deg rett vennlig og smile, reis deg og true det brusende hav. Kjærligste Jesus, det må deg forbarme, skjul dog ditt åsyn ei evig fra meg. Edleste rikdom for åndelig arme, fyll mitt det utømte hjerte med deg. La meg, o Jesus, forgjeve seg bede, se dog hvor sjelen er hungrig og trett. Hver dag Immanuel hos meg til stede, har jeg deg ene, så blir jeg mett. For dem du sagde, de måtte forsmekte, dersom jeg lader den hungrige gå. Evige kjærlighet kan du den nekte, sjeler som hungrer en smule å få. Nådigste Jesus, nå vil jeg meg binde ved dine løfters den trofaste pakt. Beder og leter, så skal jeg finne, så har de sanddrue lever jo sagt. Jeg vil med kvinnen fra Kanaans egne rope deg etter og bliver ei still. Før du på bønnen til en slutning må tegne, amen, ja amen, deg skjer som du vil. Så er det nummer tre her, som heter Den glade vandrer. Og den har vært med i mitt repertoar, som den der hurra-sangen, at du på seg optimist-sangen, sant? Men jeg vet det at hvem var det som virkelig var den glade vandrer? Det var Johan Hansen Haugløg. Jeg måtte skrive en ny tekst, jeg går etterpå den. Så her kommer da historien om Hansen Haugløg. I Norge blei det født en mann, en bondesønn så god, som hele Norge fikk i brand med Helligåndens tro. Det var hans, ingen like som hans, det var hans.
er vi kommet til Jerikos murer. Og dette er en sang som Tore Helene har lagt. Og det er en sang som oser mot og det å stå på i tro og virkelig søke Gud og stå på og proklamere i tro, ikke gi opp. Da blir det gjennombrudd. Så hvis dere vil være med og synge med her på denne sangen her i korene, for det er sånn syng med kor, vet du. Deus
fanget, så synger vi med gutter. Jeg går smulet fast, jeg går smulet fast, jeg går smulet fast ved tro, jeg går smulet fast, jeg går smulet fast, jeg går smulet fast, jeg går smulet fast ved tro, jeg går smulet fast. Du må bare bli stående, for her har vi jo ingen ringer enn våg å stå som Daniel, men hvis vi er inne her på tro og mot, så kan vi jo ta det, vet du. Fantastisk sang. Det er kanskje mange av dere som husker den ifra søndagsskolen eller arneskolen. Det er jo jeg i hvert fall. Ja, en herlig sang om å våge, om å tørre å stå. Som Daniel. Og han er Alf Magnus som skrev denne fantastiske
Skavanker. Han har faktisk en reiseruta for Hans-Nielsen Hauge hvert år. Så den ene året var jo 1799, det var da når denne salen ble skrevet. Og da ser jeg at der står jeg bare skrevet av det. 1799, i starten av året går Hauge til Drammen og omegn. Han blir anmodet om å komme tilbake til Bergen. Og på veien dit bryter det ut vekkelse på gården han besøker. Fra Bergen så legger han ut på vandring til Trondheim og seiler deler av strekningen. Målet er å oppsøke trykkeri som kan publisere skriftene hans, samt en ny salmebok. Men i desember det året, du, da blir han igjen innkalt til avhør og satt i arresten. Ja, er det ikke rart? Der er vekkelse og der er kamp. Det er vekkelse og der er kamp. Det var sånn for han Hans-Nielsen Hauge, vet du. Han gikk med ille. Det må være med til en annen type illog, som egentlig ikke liker den andre himmelske illen. Så foretatt han ble sett i fengsel så mange ganger, vet du, for det. Ja, men stoppet dette her, og sånn tar han ordet fra tidens morgen, det vet du. Satan, han er ikke så glad for det. Han vil ha så mange som mulig i sin vil. Men den himmelske illen, den er faktisk sterkere. Så, da synger jeg. Jeg er hos Gud i nåde. Men den salmen har også valgt å synge uten musikk. Jeg er hos Gud i nåde, hva skader verden meg? Om den en stund forråde, stenger vær meg min vei. Vil den mitt lege binde i fengselets bankeskjul, skal ånden seier vinne og holde glad sin jul. Vil den mitt lege binde i fengselets mørkeskjul, skal ånden seier vinne og holde glad sin jul. Den vantro flokk jeg fatter hva åndens virkning er, men møter dem med latter som har sin Jesus kjær. Og hvis det bare alle hva tjener oss til fred, Gud fri oss fra falle i mørkets avgrunne. Og hvis det bare alle hva tjener oss til fred, Gud fri oss fra falle i mørkets avgrunne. Vår Gud oss trofast lover at han hver sjel vil fri, som her i livet våger å vandre sannhetssti, som ei la seg forføre av barnas falske skinn, med faste trimmel gjøre helt i Guds rike inn, som ei la seg forføre av barnas falske skinn, med faste trimmel gjøre helt i Guds rike inn. Vår Gud oss trofast lover at han hver sjel vil fri, som her i livet våger å vandre sannhetstid, som eiler seg forføre av barns falske skinn, med faste trimmel gjøre helt i Guds rike inn, som eiler seg faste trimmel gjøre helt i Guds rike inn. Og tro søsken som kjære, som er i Herren ett, vi bør årvåkne være til mann i spriberett. Så la oss aldri svike av verdens falske ånd, og ei tilbake vike for noen trengselsbånd. Så la oss aldri svike av verdens falske ånd, og ei tilbake vike for noen trengselsbånd. Guds nåde oss forene og stå oss kraftig bi, så vi han rett kan tjene og følge sannhetssti. Så vi som lysets slekter med samme tro
sin, for han er selv fornekter, i himmelen trenger inn. Så vi som lysets vekter, med samme tro og sin, for han er selv fornekter, i himmelen trenger inn. Så det er en mektig salme, en evelomme i salme. Da er det sånn at jeg har skrevet en sang som jeg nok også gav veldig masse hjelp fra den himmelske ilden. Og det vil altså si Norges troshistorie. Så Norge fører nå ble det det da, og det er klart at det må jo bli en litt lang sang. Og jeg har et komp her da, så jeg kommer til å sette på her nå. Så, ja, men tenk ikke at du har vært til både sykehus og skoler, en velferd i dette landet, etter at Norge begynte å holde seg til Jesus og tro på den levende Gud. Og hjørnesteinen foraktet de ikke. Så du vet det at vi tenker ikke alltid over det. Men både skoler og sykehus er en frukt av den kristne troen som kom til Norge og Bibelen. Og når du reiser her i dette landet, så er det dessverre ikke så ofte de sier det. Nei, jeg husker jeg var med Hurtigruta, Nordlys, og det som de snakket om, det var troll her, og det var troll der. Ja, mest det var et eller annet troll. Så det var ikke mye å snakke om det, at Norge det var et kristent land, liksom, sant? Og virkelig bygd på klippet. Så derfor har vi så mange velsignelser, men da setter jeg på den. Bye.
slengt opp et større tak. Og vi har fått en hest med et kjempebra antlov. Ingen i Jesus ver. Ja, noen har mest av stolte knær. Ude i høyre gang i Jesus, så slår hun seg mot portalen. Takk, og takk til den himmelske ilden som ga meg den. Alvorlig. Det var en tale i en helgjord. Så er det sånn at Toril Helene har sine sanger, vet du jo, om vekkelse. Og det er en som heter Basunen. Nå gleder jeg meg til å høre Basunen. Hva er det vekkelsesanger? Nå er det ikke jeg som har skrevet denne sangen, Basunen. Det er en mann som heter Arnfinn Rassan fra Porsgrunn. Han ringte til meg og lurte på om jeg ville synge noen av hans sanger. Og det sa jeg ja til. Så han debuterte jo da som komponist og tekstforfatter og CD-utgiver i en alder av 80 år. Så det er ikke verst, omtrent som Moses. Han var 80 år han også når han begynte sin tjeneste. Da skal vi lytte til basunen. Herlig hvile og frø.
form. Ingen nød, ingen strid, eller sorg skal deg møte, der du hilses velmøtt av Guds land. Ifra øst og fra vest, ifra syd og nordens lande, alle ved å ta imot Jesus som sin personlige frelser. Først da ble man født på ny, og Jesus ble åpenbart. Ja, ved sin ånd i hjertet. Den evige oppstandelseskraften blir en del av oss, og det får man lyst til å prioritere. Guds rikes vekst og ånden gjør oss utrustet i den åndelige krigen for å befolke himmelen. Ja, og du vet krigsskipet, det trenger vi i dag. Mennesker som overgir seg til Guds plan og vilje med sine liv, og vil være lydig Guds ånd til tjeneste. Tenk bare på den fakkelbærer Hans Nielsen Hauge var. Og ildene forandrer hele Norge, og jammen vi trenger ildene igjen å falle i dette landet. Stor stråle
Ja, så er det jo sånn da at det er godt at han ikke tar glansen av livet. Men religiøsiteten tar nok av og til litt glansen av livet. Det blir mye kjøtt av og til. Men du vet at Jesus, han tar ikke glansen av livet. Han gir glans, han gir en indre fred, han gir glede, han gir bare en visshet om at det er noe mer. Vi kan begynne her og nå, og bare fordele det evige livet. Vi kan få kjenne og oppleve den himmelske ilden. Og det er andre saker. Og jeg har lagt et komp, og det skal få fram denne gleden, så det er litt ekstra fart i det, altså. Trygve Bjerke har sin sang. Han tar
Hører vi hva vi synger? Hører vi hva vi synger? Eller hører vi, hører ikke høre? Altså, det farer det også. Det kan av og til bli litt kulturelt og litt sånn som det. Men det er virkelig glans i dette livet Jesus har, vet du. Det er ånd og ild fra himmelen. Og det er den evige ilden. Ja, det er den evige ilden. Og neste sang i repertoaret nå, det er jo en veldig alvorlig sang, men jeg må jo introdusere litt her da. Og ikke bare det, men jeg tenker også i forbindelse med det, så vil jeg si noen viktige og litt alvorlige ord. For du vet at 13. september, da er det valgdag. Da går turnen, da stemmer vi, da vil vi si vores mening. Men du vet, hvis du sitter på gjerdet den dagen, ja, da får du ikke valgt. Det er ingen som kan registrere stemmen din hvis du bare sitter på gjerdet og mener og synser og videre. Nei, du må gå til valglokalet. Og så vet du det at når det gjelder de fysiske lovene, så er vi jo ikke i tvil. Det er jo sånn at det fysiske lovene finnes, det vet vi. Men det finnes faktisk også like mange åndelige lover. Du ville jo aldri funnet på å gå ut for et stup, ville du det? Hvis du visste at det der var himla farlig, men du ville gjort det likevel. Du ville ikke hørt på det, så hadde du liksom. Nei, selvfølgelig hadde du gjort det. For den fysiske loven, du hadde kommet til å miste livet hvis du funnet der. Men den åndelige loven er, hvis vi skal til himmelen og fordele den himmelske himmelen, så må vi ta et valg. Så må vi ikke sitte på gjerdet. Da må vi ta oss og si ja til Jesus. Det kan ikke være tvil, liksom sånn tja, tja. Nei, man sier ja. Sånn at det ikke er tvil. Står ikke der og sier tja når du gifter opp, så tja. Nei, du må si ja. Og når du sier det ut av din munn, da kommer det ned i hjertet ditt. Og da kan du gjøre det på grunn av nåden. Derfor kan du gjøre det. Ikke tenk at du skal fikse og finne på deg selv. Og når du bare blir nok, ja, da skal du kanskje si ja til Jesus. Jesus kom inn han, og så begynner han å rydde opp han. Så stille og forsiktig. Han kommer litt med sitt lys her, der og litt der. Han kommer ikke med sånn flombelysning, liksom så. Hva er det liksom? Nei, han kommer forsiktig, vet du. Han er gentleman, vet du. Så du vet det at dette valget er det viktigste valget. Ikke sant? Og det er bare så viktig, fordi du vet det er ikke bare en ild. Det er ikke bare den himmelske ilden. Det er også en annen ild. Og den ilden brenner den menighet. Men den ilden har ingenting med himmelen å gjøre. For egentlig så var alle menneskers endestasjon rett og slett avgrunnens ild. På grunn av syndefallet, så kom alle mennesker inn i denne forbannelsen der. Og så kunne jo bare Gud tenke, ja, vi får noe bare å styre på, jeg kan ikke bry meg mer. Nei, han tenker, jeg blir redd her for tid og evighet. Jeg gjør det sånn at de skal ikke bare leve at de får skarve år på denne her fysiske jorda. Nei, de skal få leve i evighet. Men da må jo jeg gjøre noe med at den der ilden i avgrunnen, det må jo få noe med brandslokking. Og hvordan faen skal vi gjøre det? Du vet at hvis vi hiver bensin på bålet, da blir det bare varme. Men altså, når han skulle komme og sjokke ilden i avgrunnen og helvete, jeg vet ikke, jeg har mange ord på det. Så måtte jo, ja, eneste som dykte det var blod. Eneste som dykte det var blod. Og Jesus, han styrer blod. Det eneste som får sjokke den ilden fra avgrunnen. Og tenk deg da, Lola, at du er på vei rett til avgrunnen. Hvis du ikke har Jesu blod over din synd. For du vet at synd, det er det som gjør at alle menneskers destinasjon avgrunnen og er avgrunnen. Men så kommer Jesus. Så kommer han her nå, vet du. Og så kommer han i blodet sitt, vet du. Og så slukker han denne avgrunnssynden. Og denne helvetssynden. Han slukker den. Men ikke uten at vi vil. Bare hvis vi vil. Det er vårt valg. Vi velger. Ellers var det jo ikke kjærlighet. Han elsker deg så mye. Han har gitt sin egen sønn for at du skulle bli frelst. Det var ikke bare at han redde 5 og 6 stykker i sin død.
Han redder hele menneskeheten. Men han vil ikke at det skal være at han med må velge. Og sitter vi på gjerdet, så er ikke det noe godt. Da får du ikke med deg noe på den siden, og ikke med deg noe på den siden, egentlig. Det var forferdelig. Å velge siden, han må velge. Ja til Jesus, da hans blod kommer over fiendens ild i ditt liv. Så sånn er det. Da skal Toril Helene få synge den alvorlige sangen om valget. Father, Jesus, Lord, you.
Tusen, tusen takk. Det er sånn at dere har jo et program, og bak oss på det programmet der jeg valgte å ha den sangen, så denne her konserten, det er jo en veldedighetskonsert som jeg håper var gratis en gang, men det er altså en mulighet for deg som ønsker det, å få være med og støtte på VIPs, eller kontonummer, eller kontanter, eller det som måtte passe. Ja, så er det jo sånn at denne her helårssangen til Godt Nytt, den vil jeg gjerne synge. Jeg må også si det at ute i gangen er det veldig mye gratis materiell. Det er mest gratis. Og det er sånn som jeg håper dere vil ta med dere da, og dele ut, dele videre, så din riksak Jesus være skal, vet du. Så vi kan ha noe sånt å sove, vet du, med, ute i verden. Og det er faktisk gratis for folk å ta med seg og dele ut. Og det er jo helt fantastisk at vi har et sånt materiell. Det er jo disse flotte håpbladene, det har jo salmene og flotte bilder, og det går til Almens organist, og det går jo da til ja, det er unge, ungdom og unge. Og fantastisk flotte blader også fra Johannes evangeliet med det. Og alt det er på hverdagsbibeloversettelsen. Og selv er jeg veldig glad i det levende vannet da, fordi denne er jo litt store god skrift. Der er også Jesus sine ord med rødt. Det er på hverdagsbibeloversettelsen som gjør at det er lett å forstå det. Det kan vel tenke at det er i Hauges i ånd. At folket skulle få Guds ord. Så du vet at dette er jo bare helt fantastisk. Og så er det sånn at det er to forskjellige testamenter. En er et levende vann, andre er et litt annet sleis. Men det er mye som ligger der ute. Jeg håper dere tar god tid til konserten og stopper opp og ser. Det er også en sånn hefte for 3 måneder i slengen som jeg deler ut. Og det er også et par ting til salgs. Det er den boka til Josef Nilsen om Jesu komme. Det har jeg med meg, og den koster 100 kroner, ellers er det jo noen få igjen av Vivian Solsens bok med illustrasjoner og tegninger i, og den koster bare 25 kroner, men det er en fantastisk bok hvis du skal ut og fiske. Og du vet, skal vi fiske? Ja, men da må jeg. Du vet, det står jo her at Jesus sier, følg meg, så gjør jeg det til menneskefisker. Og er det sant? Skal han gjøre det? Ja. Han mener, man skal bare følge ham, så skal han gjøres til menneskefiskere. Fantastisk! Og så er det sånn at han sitter med det tredje, ja, er det egentlig sant, det er meg, Gud? At Jesus sier til ham, skal bare følge ham, ja, det er sant. Jeg kan bare si mitt liv, alt, Helligånd sverer for alt. Bare hvor lyd vi er små, når Helligånd kaller. Så har det vokst, begynte med å bli sanger og forskjellig, men nå kan jeg gi dem dette flotte materialet du. Der ute i verden, så trenger lyset, de trenger saltet, så det ikke går i forrottnelse. Så skal vi være med og ha fakkelbærer, sånn som Hans Nilsen Hauge var, vet du. Det er fantastisk. Så forskjellige ting som jeg har lagt etter hvert, så jeg har vandret nå og følt Jesus noen år. Så jeg har delt ut og lagt traktater forskjellig. Det ligger der ute noen sanger og litt forskjellig. Og faktisk noen gratis CD-er. Henning gir det vekk. Og så har jeg selvfølgelig disse her originale. Oi, det er Jesus-boken til Heltorp, og det er veldig bedre om. Ja, du må ta god tid. Ja, tidens tegn med tiden, det står.
Tror vi at Jesus kommer snart? Skal vi kanskje jobbe på sommer? Ja, men vi står på. Det er en riksak Jesus verden skal, vet du. Og Jesus har jeg selv meg. Og jeg har jo da alltid velkommen hjem igjen. Jeg gir ut på Spotify og til noen sanger. Og nå har jeg gjort det igjen. Og den heter alltid velkommen hjem igjen. Du vet den bortkomne sønnen, han trodde ikke det at faren var så glad for at han kom hjem igjen. Han hadde jo liksom surret vekk alt. Han hadde jo brukt opp alle pengene og satt uten både venner og penger og tenkte, herlighet, selvfølgelig fortjener ikke å komme hjem igjen. Men hvordan var det faren var da? Stod han klar med klubber liksom? Og ja, du skal nå få lov til å tjene litt, blant annet så tjener han. Nei, han sprang imot han, han sto og sprang. Sprang imot han, omfavnet han, lagde til fest. Og nå var sønnen kommet inn igjen. Han var død, men han var blitt levende. Han kom inn igjen. Wow, for en glede. Så det kan jo oppekes på da. Du er alltid velkommen tilbake, bare sammen er så sterk når du bare er venn.
så har vi en sang til programmet, og det er jo en Tor-Helenes egen lovsang. En fantastisk sang som kom med her helt på tampen av vårt prosjekt. Og jeg var så glad for det, for det bare greit mitt hjerte første gang jeg hørte den. Fordi at det var jo ilden fra himmelen som skapte den der i hennes hjerte. Du vet at ilden fra himmelen er reell. Ilden fra himmelen som bare Jesus har. Det er han som døper i ånd og ild. Johannes han hadde vanndåpen, vet vi. Og han døpte Jesus som voksen, troende ståp. Men Jesus han døpte de i ånd og ild. Og det gjør han fremdeles. Han er ikke utgått på dato. Av og til så kan man av og til tenke at det er litt museum i sånne kjerker, men du vet det at Jesus lever han. Og du vet det at ånden fra himmelen vil gjerne si følgende til folk i dag. Du er elsket. Du er dyrebar. Du er en perle, en skatt som Jesus går alt for å redde. Og hvis det ikke er noe fortapelse og innflykt, så er det noe vel helt meningsløst med hele frelsen da. Hvis du ikke er sikker på hva ild du er i, og du ikke vet hva det himmelske ild er, og gjerne bare tror det er noe shit, hva sa det? Blir så revet med, liksom, at det er så suggesjon, ja, ja, ja. Nei da, ilden kan falle om det er to stykker, det er en sammen, det har ikke noe med suggesjon å gjøre det, nei. Nei, du, her kjenner jeg at det bare bobler som en vulkan på innsiden. Dette er fordi den himmelske ilden er en realitet. Og vi må få tak i den, vi må få del i den og bli født på ny. Hvis vi ikke blir det, og ikke våger å bekjenne vår tro og ta imot Jesus og si takk Jesus, så må du allikevel bøye deg for Jesus en dag. Men da blir det ikke til frelse og nåde. Da blir det til dom. Må det bli alvorligt for oss. Vi skal alle bøye oss for Jesus. Og la oss bøye oss for å få tak i frelsen, mens det enda er nådetid. Ja, det er kjærlighet dette. Du snakker om kjærlighet. Ja, han bare visst hvordan Jesus hadde det der på det korset. Han hang i 6 timer. Han var så ille tilrettet at han kunne ikke se hva han lagt av. Så da begynner man liksom å ane dimensjonene i den store, store frelsen som vi kan få del i. En av dem vi har for å gi oss den, det er at vi møter den mot den. Så det er alvorlig. Kanskje bare si det alvorlig på det gjør det. Eller du kan heller ikke bare selv ha vært i babydåp eller konfirmasjon. Du blir faktisk nødt til å ta et personlig valg. Du må ta et personlig valg. Ja, til Jesus. Det er nåde. Men nå skal vi synge om den ilden. Og jeg håper dere vil være med og synge. For denne her hører dere flere ganger her. For vi har lagt et helt fast grupp. Kjempebra grupp, altså. Jeg er så glad i den sangen. Toril og Lene, da faller ilden. Amen.
Nå er det ikke han for redd, men skal ikke få straffa din. Men nå begynner evangelisten, vet du. Ja, Helligånd er sterk her mot det stedet. Og Jesus er her med sin ånd og ild og kraft. Og ja, jeg sier jo godt valg. Og jeg sier jo det at onsdager inne i øen på pizzeria har vi fiskeplass. Så du vet at en fiskebåt er en fiskebåt, men vi trenger stå sammen, alle fiskebåtene sammen. Vi er ute og fisker nå. Og inne på øen pizzeria, du, der i meierihallen oppe der i andre etasjen, der skal man country gospel kveld. Og ikke noe preken, ikke noe sånn halleluja-opplegg. Nei, man skal bare synge gospelsanger, country gospelsanger, så for de som vil kan få synge om denne ungdom. Så det er altså på onsdag, nå fisker man klokka 7 til 8. Kom der og vær med, etterpå har vi pizzasplicing på de som ønsket sånn sosial avslutning på kvelden. Det blir da nå på onsdag om 14 dager etterpå, partalsveker hvis vi blir en gjeng. Men Tore Helene, kom her, og du må få en skikkelig klapp, du. Hallo. Tusen takk for samarbeidet. Tusen takk, Tore Helene, og lykke til med nye sanger fra den himmelske Ilene. Jeg vet ikke om noen venner andre Ilene. Det himmel Ilene vil ha over vårt liv i vann. Ja? Vi blir født på det. Men da får jeg si tusen, tusen takk for alle som kom. Håper dere tar dere god tid og tar med gratis materiell her ute. Fyll vesken opp, og ikke bare la det ligge en del liksom, og pilke av og til. Men tenk at du skal kaste noter nå. Jesus kommer snart. Vent dere ut og går i forvåtnelse. De trenger lys, de trenger salt. Og takk og lov for godt nytt sitt materiell. Det er det. Takk for meg.